Dersom du skal fricampe og ferdes i litt krevende topografi, sånn som vi har gjort, det har blitt noen fjelloverganger, så krever det litt planlegging. Skal du bratt opp, så sluker det en del energi, så hvis du har tenkt å bli stående noen dager på et veldig vakkert sted, så er det lurt å lade opp godt i forkant. Minimum 80%, og i de tilfellene hvor det ikke er kø på ladestasjonen, så kan du velge å stå litt videre for å ha det lille ekstra. Også her, lad når du kan, ikke bare når du må, og særlig når du har såpass mye å trekke på. Så er det verdt å minne om at du setter nedre utladingsnivå før du parkerer, så du kan velge hvor mye rekkevidde du skal ha når du skal kjøre videre. Når vi kommer fram til destinasjonen, så parkerer vi bilen tett inntil vognas venstre framside. Da er det kort vei fra V2L-uttaket på bilen, det vil si samme sted som bilen lades opp. Og man trenger ikke noen skjøteledning for å gi vognstrøm. Så er det noe helt eget å våkne opp i fjellheimen og ha den vanvittige utsikten til snødekte fjell, litt trolsk tåke og noen sauer som dukker opp, en av dem litt ekstra sosial, og det var veldig morsomt for ungene naturligvis. Denne vogna underveis veide ca. 1600 kilo. Den har en tørrvekt, det vil si uten last på 1440, vi har kontrollveien nå. Så med familie på 4, med litt oppakning og det som ellers var i vogna, så traff vi vogntogvekt ganske eksakt. Det er 4130 kilo. I 2020 så hadde vi 1550 kilo bak Tesla Model X. I 2021 så var det 1500 bak Polestar 2, som er det den kan. Kia EV6 kan trekke 1600, så da fikk den det. Og dermed så har vi også fått et innblikk i hva bilen gjør når den får maks belastning, og hovedinntrykket er at den dobler forbruket sitt i den typen topografi som vi har kjørt. Men den kan også være vesentlig mer nøysom. Sånn som i dag. I dag har den vaka rundt 3,5-3,6 kWh per mil, mens vi underveis på Vestlandet gjerne lå på 3,8-3,9, og så toucha 4. Så kan jeg legge til at underveis så har vi faktisk for første gang i år ikke vært nødt til å koble vogna fra på noen ladestasjoner. I fjor så var det faktisk bare 5 ganger hvor vi kunne beholde vogna på. Og et eksempel på flott plassering av ladestasjonen, sånn i forhold til ladeporten på bilen på høyre side bak, er den klassiske ladestasjonen til Mer på Åndalsnes. Der er det også blitt bra med andre lademuligheter. Du finner det på Rema 1000 og Circle K og ved siden av kjøpesenteret langs veien inn mot sentrum. Så det har vært et pluss. Klart pluss. Noen ganger litt kreativ, men uten å stå i veien for noen, og litt flaks, særlig på Dombås. En annen viktig faktor ved lading, som på en tur som det her, hvor vi trekker tungt og får kortere rekkevidde enn normalt, så er jo det også ladeeffekt. Vi har oppsøkt stasjonene som gir god effekt, og særlig Ionity er jo blant de beste der. 270 kW kan du få, bilen kan maks trekke 239. Vi har sett 234-235 med ladeøkter fra 4 til 83-84% på rundt 20 minutter. Totalt sett så var det Ionity som leverte den klart beste ladeopplevelsen gjennom testen. Vi hadde flere ladeøkter hvor bilen klarte seg med 20 minutter opp til, som sagt, 83-84. 150 ladere fungerer også fint, men det tar mer tid, og andre ganger igjen så måtte vi nøye oss med 50, og da tar det i hvert fall tid, så da er det en fordel å ha både en plass du ikke står i veien for noen, og god tid, helst finne på noe annet mens du lader, og gjerne også bruke vogna som pauserom, som vi har gjort tidligere med stort hell. Vogna er 7,4 meter lang omtrent, og 2,3 meter bred, og det siste tallet er viktig for typiske kjørevogner. Det gjør at den er ganske lett å få med seg rundt trange vestlandsveier, og vi skyr jo ingen fjelloverganger uansett om det er sommer eller vinter, og hva vi holder på med. Ganske lett å sno seg på trange veier, også med hårnålsvinger. Så kontra 2,5 meter bredde, så vil jeg påstå at 2,3 er mye bedre å kjøre med. En annen ting er selvfølgelig også flatarealet foran, som betyr mer eller mindre luftmotstand. Er du bare på transportetappe langs motorvei, så kan du ha så bred vogn du bare vil, men ha også i betraktningen at høyere fart også gir høyere forbruk, og dermed også kortere rekkevidde. Så
totalt sett så vil jeg si at, og igjen, at elbiler med campingvogn trives klart best på landevei. Så forutsetningene for den testen her, bilen vi kjører en Kia EV6 med firehjulsdrift, batteripakke på 77,4 kWh, som jeg forutsetter har omtrent 73-74 tilgjengelig til kjøring, eller vehicle to load V2L, alt ettersom hva du bruker strømmen til. En av de store oppturene med fricamping at du har gjerne mye plass rundt deg, selv om de populære stedene gjerne besatt når du kommer. Det var ikke noe problem for oss å finne plass oppe i fjellheimen, der problemet var nede i dalføret. Så dette kommer vi garantert til å gjøre igjen, det vil si bruke elbilen som batteribank for fricamping. Vi skal bare finne det optimale stedet først, det stedet som du bare må prøve dette her. Og så det verdt å minne om igjen at allemannsretten gjelder for fricamping, men ikke stille deg opp hvor som helst. Og selvfølgelig ta med deg søpla og alt som du eventuelt måtte finne på, og bruke av utstyr på stedet, ikke legge igjen noe. La det heller være litt finere når du forlater plassen enn da du kom, sånn som vi prøvde på. Jeg fant noen skrettlapper blant annet, tok de med og deponerte de på egnet sted. Flaskepant og alt annet skal være med. Og hvis du gjør det riktig, så det bare å kose seg. Camping har plutselig fått en helt ny betydning, for min del i hvert fall, med denne powerbanken av en bil. Så på gjensyn.